Mitt navn er Espen Landstein. Jeg fikk epilepsi etter en hjernehinnebetennelse i 6-årsalderen. Å leve med epilepsi er at en må ta visse forholdsregler, samtidig som en er avhengig av å ta medisiner for å dempe de epileptiske anfallene. Jeg bruker 3 ulike antiepileptika, og så bruker jeg av og til noe for å ta mot bivirkningene. Jeg har ikke problemer med å ta legemidlene, men det å ta hensyn til at en er legemiddelbruker, det kan i enkelte tilfeller være vanskelig.